tartan voilà. Et halvt minutt, hvis man har lyset. Her en ventrikkelflimmer. Nå er vi inne i kontrollrommet, og her sitter de og styrer alle de ulike simulatorene i de ulike rommene. Herifra så har jeg kontroll både med lyd og bilde inn til alle simuleringsrommene, der jeg sitter og følger med hva studentene gjør. Og ut ifra situasjonen styrer jeg hvordan pasienten responderer på behandlingen. Fortsett hold her. Jeg kan gi pasienten hjertestans, men jeg kan også vekke han til liv igjen. Sjokk hit. Avgitt. Start på en eilstart. I klinikk- og simuleringsavdelingen får du mulighet til å utforske og lære i et svært realistisk miljø, med tilgang til medisinsk utstyr og det nyeste innenfor undervisningsteknologi. I lag med dyktige forelesere og veiledere får du en uvurderlig sjanse til å trene på praktiske ferdigheter, slik at du blir godt forberedt for en fremtid som sykepleier. Bare skyller du inn. Det er veldig ofte at man øver på hverandre, og hvis man da er på ettermiddag og kveld, så har vi flere læringsassistenter som hjelper oss. Oi, nå kommer pasienten. Emma, gidder du bli med oss, du? Ja, bare bli med. Hun ble funnet hjemme etter et fall. Sermetning er litt lav, kan du henge opp 1 liter oksygen? Ja. Mulig, Laurens bror. Mulig å ta den røntgen her. Nå stiger metningen. Veldig bra. Da stopper vi scenariet der. Veldig bra jobba. Dette gikk jo kjempebra, men vi skal øve mange ganger mer, så vi er enda tryggere til når vi skal ut med ekte pasienter. Er dette studiet for det? Vi lover det et spennende og lærerikt studieløp.